Hei, folkens. Hjertelig velkommen til min video. I dag har vi Triple Social Silence. Første gang jeg har det. Med Sindre, Gaute og... Eirik. Ja, så det. Og de som får da mest poeng, eller hvor mye til da? Ok, først går til 20 poeng. Med som tar da, 1 poeng. Mitt første, 2 poeng. Og så 3 poeng. Og jeg vinner selvfølgelig. Ja, ja slutt. Nei! Du har rettet alle tre! Nei! Jo! Du fikk 6 poeng! 2! Han fikk 6 poeng! Nei, han traff 3! Han traff både 1, 2! Han traff 1, 2 og 3! 1, 2, 3! Traff jeg! 6 poeng! Ok, du legger litt... Nei, 15. Nei, han vinner ikke nå. Gjort foran med... Ja, men da må han ha mange. Ok, 15. Han prøver igjen, men han kommer ikke til. Nei, ja.
13, da leder jeg over Sigurd. Se på Ok, nå skal jeg vinne hele sjansen. Ja, du får ikke 10 poeng, jeg har drøm. Gaute drømmer. Det er ikke drømmer. 11 poeng. 11. Og Kaine, jeg vet ikke. Hallo. Greine. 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 11. Han taper. Han slutta runden! Er det til den? Gå! Nå er jeg på tiden at jeg skal få andreplassen. Ok, andreplassen. 11 poeng. Har du Sigurd? Nei! 14! Jeg er... Dette er ikke dagen min. Ja! Deilig! Ja! Da er jeg også 18. Jeg må treffe 2 på den øverste. Ja, eller 1 på øverste og 1 på den midterste. Hva har du? Nå er jeg 17. Ok, øverste. Takk for vel. Kom igjen! Nei! Ja, jeg kan vinne! Yes! Nei! Hvis du treffer øverste, så får du 1 poeng, og da vinner du ikke. Jo. Ok, kom igjen. Øverste. Nei, jeg lurer! Nei. Kom igjen. Ja! Hva er det nå?